Da er det tid for en familietur i alpinbakken. For meg så står et av mine barn som er i barnehavealder. Og Max vet å se fra den avstanden, men han bruker vanlig barnehavejakke og selebukse i dag. Han bruker også av og til partdress i samme utførelse. Og veldig mye barnehavetøyet som er utviklet for norske forhold er såpass bra at det fungerer glimrende på skitur og på en tur i alpinbakken også. Jeg vet at mange liksom må kjøpe, eller bør kjøpe alpintøy til en 4-5-6-åring. Jeg har ikke praktisert det i forhold til mine barn. De praktiserer det sånn at de bruker barnehavetøyet sitt. Det som funker ute i kaldt og godt vintervær i barnehavet, det funker like godt ute i alpintøy. Så det er ikke noe for styrshysteri og kleshysteri for oss å få godt og fullt og funksjonelt, bra bevegelig barnehavetøy, så er sagen i biff. Eller sagen i boks, mener jeg.